Hei alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen, og i dag så kjører vi i gang med mer Clash Royale. Og vi er nå veldig, veldig nærme legendarisk arena. Gi en thumbs up for det, greier vi 500 likes på denne videoen her, så blir jeg happy som normalt. Annet enn det, tusen takk for all support på de siste Clash Royale-videoene. Dere har vært helt syke. Dekket jeg skal bruke er dette golem-dekket her. Det eneste som har endret seg siden sist er at jeg har byttet ut musketeren med elektroviseren. Grunnen til det er at elektroviseren gjør at jeg kan counter en del andre ting som til nå egentlig har vært veldig irriterende, sånn som Inferno Towers. Han interrupter liksom, han avbryter mange forskjellige typer angrep, sånn som Inferno-drage, Inferno Tower, du har Sparky, og så videre og så videre. En del sånne irriterende counters til Golem-deck, som jeg nå kan countere med Golem-deck også. Så det er egentlig ganske sykt. Jeg har hatt noen helt fantastiske runder med det dekket her, og jeg skal prøve å komme til legendarisk arena nå live med dere. Så jeg er super hyped for det. Dere har sikkert sett nå i bakgrunnen noe klanskisteåpning. Jeg fikk ikke all verden i klanskista, men jeg måtte åpne den kveld her, så det er noe footage som dere ser ved siden av meg nå mens jeg prater i vei. Så da fikk dere se i hvert fall hva jeg fikk i klanskista denne uka her. Valdinos er selvfølgelig 10 av 10 som normalt, og jeg tror egentlig vi setter i gang med noen matcher. Vi kan åpne kjempeskista på slutten, og vi skal ha også et legendarisk spesialtilbud som jeg vet kommer i shoppen hvis vi kommer opp til legendarisk arena. Så vi setter i gang med en match. Dette er den avgjørende matchen for å se om vi kommer opp i legendarisk arena. Så jeg er veldig nervøs. Jeg prøver ut en ny stil her med nye caps. Det er egentlig ganske sykt. Jeg har ikke egentlig gjort det på video på en stund. Jeg har alltid hatt den bakfrem, og jeg har alltid hatt snapback, ikke sant? Så nå håper jeg dere liker noe nytt. Så skal vi se her da. Han legger ut hogg. Vi bare bruker en bomber for å få ned han ganske fort. Vi lar golemmen gå på høyre siden her. Det går relativt greit. Vi har et fin rullering på kortet her nå, altså. Veldig fin rullering. Nå skal vi se da, hvordan det her går. Den der Ice Wizarden der er jo ikke så veldig mye til nytte. Det er den ikke. Men den ridderen hans, den gjør susen, skjønner du. Den gjør susen. Skal vi se om denne graveyarden får gjort noe. Jeg vet ikke om det kommer til å få store effekten, ettersom han allerede har gjort mye skade på golemmen, og golemmen nesten er nede. Men jo, se her ja. Vi får nesten ned tårnet, vi får nesten ned tårnet. Men han har en eksekusjoner, musketer og ridder på vei mot oss nå. Så vi må finne ut hvordan vi skal countere det litt fort. Vi counter den sånn. Vi counter den sånn. Og putter ut Electro-Wizarden for ekstra damage på den der eksekusjoneren. Sin eksekusjoner er veldig ekkelt for tida. Det er veldig ekkelt. Men nå tror jeg den Electro-Wizarden vår kommer til å ta ut det tårnet der. Nydelig! Skal vi se hvordan det går nå. Nå kan vi egentlig gå veldig defense. Det jeg liker å gjøre med golemmen når jeg er redd for å tape hvis jeg blir for aggressiv, er at jeg rett og slett putter den ut bakerst ved det andre tårnet. Og tar på en måte samme push som jeg allerede har gjort, bare igjen på andre siden. Så vi putter ut bomber for å gjøre damage på de elite barbsa. Dette går som smurt da. Tårnet tar ut den dragen. Rimelig greit. Og vi putter ut graveyarden for å få ut det tårnet. Men det kommer ikke til å skje nå ettersom at musketeren var der. Og golemmen vår ikke overlevde det angrepet fra fienden der. Men vi putter ut både Skeleton Army og Executioner for å hjelpe til med den der ekle, men gode Hogrideren som vi ser foran oss. Og vi legger ut en elektrovisir. Nå har vi ridder, eksekusjoner og elektrovisir på vei mot disse her. Putter ut bomber også, siden jeg ser de har elite barbs. Nå skal dette her gå. Jeg vet ikke, jeg prøver bare å defense hele tiden her. Prøver egentlig bare å unngå at han kommer nærmere målet om å ta ned det ene tårnet. Jeg tror vi greier å ta ned han akkurat i tide. Nydelig, 10 sekunder. Greier vi å holde ut defense i 10 sekunder? Det er spørsmålet. Greier vi det? Den Electro-Wizarden vil ta ut Oh my god. Jeg blir jo så nervøs. Men nå vant vi! Electro-Wizarden tok ut den dragen, hva jeg skulle si. Men nå er vi legendarisk arena. Følg med nå.
Nå er jeg hyper, skjønner du. Nå er vi legendarisk arena. Å, se! Åh! Herregud! Er det mulig? Vet du hva? Vet du hvor lenge jeg har ventet på å komme opp her? Nå har jeg slitt, jeg har svettet og det som er for å komme opp hit. Og vi har endelig greid det, folkens. Vi har endelig greid det. Jeg vil gjerne takke mamma. Og så vil jeg takke kjæresten min. Og så for alle som har støttet meg gjennom denne her. Jeg vil gjerne sende forbannelse på Fodnes. Og de som har prøvd å hindre meg i dette her. Fuck dem. Nei, jeg tulla. Men nå skal vi ta dette special offer. 109 kroner for en legendarisk kiste, 1200 gems og 100 000 gull. Jeg tror vi må gjøre det, folkens. Jeg tror vi må gjøre det. Så let's open this. Det er nok litt sånn... hva skal jeg si? Det blir nok litt sånn... hva blir det? Sånn blur for dere. Muligens nå... Ah! Electro Wizard. Vi fikk Electro Wizard. Ok, det... Hadde det ikke vært perfekt om vi kunne fått en lavahand? Vet du hva som er funny? Jeg, som aldri får lavahanden min, jeg som aldri fikk executioneren min i starten, i stad fikk min venn, Mitch the Captain, begge deler i samme kiste. Tror jeg det var, i hvert fall på to kister, og jeg, og han hadde akkurat kommet opp i Arena 9. Så det sier jo litt, min flaks er ikke veldig stor, men vi fikk Electro Wizard, og det er egentlig bra som vi bruker han. Jo kjappere vi får han i level 3, jo bedre blir han, og jo bedre blir dekket vårt generelt. Jeg vet ikke hvor lenge det er med dette, men whatever. Nå har vi dritmye gold, vi har masse gems, og vi skal sette i gang med en ny battle. Men det jeg gjør først er at jeg vil åpne den kjempesista. Jeg vil åpne kjempesista, nå har vi jo nok gems, så det er ikke problemet her. Og vi fikk golem, det er egentlig bra. Vi har snart level 5 golem, og det gleder jeg meg mye til å bruke. Og så fikk vi archers. Jeg bruker ikke de så mye, men whatever. Vi tar noen matcher i legendarisk arena. Første battle i legendarisk arena. Please, ikke drite ut nå, Vegard. Dette her skal gå bra. Dette her skal gå bra. Hva gjør vi nå? Skal vi se her da. Det er jo, Vegard, nå må du huske det, at dette her er kun legendarisk arena. Det eneste forskjellen på det her og de andre dekka er rett og slett at det her er... en ny arena. Så det må du bare huske. Det er det eneste forskjellen. Og den der Expoen. Jeg trodde Expo var skikkelig ut det nå. Hvorfor bruker han her det? Det er det styggeste jeg har sett på lenge. Expo av alle ting. Nå gjør jo den graveyarden vår decent damage på øyre siden der da. Ok, hva gjør vi her? Han ser ut Ice Spirit. Hvordan skal dette gå da? Skal vi se her da. Vi splitter den... Jeg tror vi bare venter på golemmen vår igjen nå. Jeg tror kanskje det. Så gjør vi sånn. Og så avbryter vi den expoen så den ikke får gjort så mye damage. Der ja. Fortsett å ta den expoen. Hvorfor vil ikke den expoen nå bli tatt? Den kommer til å ta ned tårnet vårt, den. Den kommer til å ta ned tårnet vårt. Please, executioner. Der ja. Takk. Takk skal du ha, mister. Åh, greier bomberen vår å gjøre noe damage på den der, da. Hvorfor kan ikke bomberen hive bomba si over elva? Jeg har aldri skjønt det her. Det er en veldig sånn rar greie. Jeg aldri kommer til å forstå helt. Ok, hvordan går det her? Han har Inferno Tower, men han har akkurat brukt det. Vi har ikke satt ut golemen enda. Jeg tror vi skal sette ut golemen på venstre side. Hvorfor det? Fordi jeg er redd for å miste det ene tårnet på venstre side. Jeg vet han allerede har tatt den ganske mye, men jeg satser på at han ikke har noe sånn som Fireball, eller noe sånn bullshit som kan ta ut tårnet. Ja, han har Rocket. Ok. Så han er en av de. Han er en av de. Det er greit. Det er greit. Ok, da gjør vi sånn her. Da gjør vi sånn. Da gjør vi sånn her. Ok. Ok. Da gjør vi sånn. Electro Wizard. Kom igjen og zapp det Inferno Tower. Please, gjør det. Gjør det nå. Der ja. Der ja. Der ja. Det Inferno Tower hakker skiten på oss, ass. Ok, hvordan gjør vi det her, da? Åh, dette her kommer til å gjøre damage. Det ser jeg allerede. Dette her går bra. Dette her går bra. Dette går bra. Dette går bra, Vegard. Dette går bra. Ok, hva er det vi gjør nå? Nå må vi bare sette i gang vi nå. Med å ta sånne ting som... det her. Graveyard, kom igjen og gjør litt damage på det tårnet der. Kom igjen da! Der, nå tok vi ned ett tårn. Hvordan skal vi gjøre det nå?
greier vi å ta ned det andre tårnet og vinne denne matchen i legendarisk arena. Det er ikke jeg så sikker på, skjønner du. Han legger ut masse defense building, så jeg liker ikke det, ass, kompis. Hei, buddy, kompis, det som er. Han prøver å ta ned tårnet med det der greiene sine. Vi prøver å bruke graveyard igjen. Kanskje vi får tatt ned tårnet akkurat. Jeg vet ikke. Vi må få gjort litt damage, hvertfall. Kom igjen da. Piler. Help! Åh, kom igjen da. Det er jo så nærme. Åh, ta ned den expoen. Ta ned det der. Ekle greiene. Kom igjen da. Er det mulig? Ta ned den... Det er tårnet nå. Det er tårnet skal ned nå. Hiv! Hiv om meg! Akkurat så vant vi den matchen der. Vi vant en match i legendarisk arena. Jeg er fornøyd. Jeg tror det er episoden sin. For denne gangen, så Vegard ikke dør av et hjerteinfarkt. Så jeg håper dere likte videoen. Vi åpner den free chesten nå mot slutten. Og så ses vi i neste episode jeg lager. Ha det bra! Jeg føler det her går bra, men nå ser jeg ikke, jeg håper... Nei...